Da Trine Dullerud fikk sitt første barn, begynte hun å miste håret. Det tok hun ikke så tungt. Men det gikk ikke lange tid før alvoret gikk opp for henne. Jeg begynte å miste håret i 2010. Da fikk jeg en flekk bak i hårfestet. Og så tenkte jeg ikke så mye på det. Fikk litt eksem og gikk til legen, og hun sendte meg til hudlegen. Og så sa han at jeg hadde alopeci. Så tenkte jeg ikke så mye mer over det. Gikk det vel ca. et halvt år eller litt mer enn det, og så begynte jeg å miste litt av øyenbryn, litt øyevipper. Så begynte jeg å få noen små flekker framme her. Så gikk jeg på et treff med andre fra alopeciforeningen, og syntes alle hadde fint hår og tenkte ikke så mye på det. Og så spurte jeg hvem som hadde parykk, og da hadde jo alle parykk, og det var jo ja, jeg så jo ikke at de hadde det. Da ramlet verden i grus. Ja. Så det var tøft akkurat da. Løsningen ble etter hvert parykk, men det tok en stund før hun fant en hun var komfortabel med. Jeg mistet meg selv, liksom. Ja. Så det tok tid da, før man liksom vender seg til at det finnes verre ting, og det er så mange gode produkter. Jeg gikk med lue i over 2 år på jobb, for jeg fant ikke noe parykk som holdt på å klø med hjel, og ja, så ikke bra ut. Og, ja. Helt til jeg fant parykker som kostet mye penger, men som var fine, og som ikke klødde. Hvordan var det å få seg selv igjen? Det er kjempefint. Jeg føler meg selv at da. Ja. For det var, jeg visste ikke hvem jeg var lenger. Alt raset av øyevipper, øyenbryn, alt håret på hodet var borte, kroppen, alt. De sender jo en del hår. Det er en del som kommer innom med hår til meg her. Men jeg skulle ønske at det var litt mer helt lange hår også, for vi har veldig mye unge jenter som vil ha perukk eller trenger perukk. Og også grått hår, det har vi lite av. Så rett og slett så kan en donere håret sitt om en er litt opp i årene? Ja, kjempebra. For det som vi gjør da, det er jo at vi har muligheten til å gi en perukk til en som er voksen, eldre dame også. Og disse unge jentene. Mange av de unge jentene vil jo ha veldig langt hår. Så jeg er glad for alt hår vi får. Det er store forskjell på en syntetisk parykk og en med naturligt hår. De er mye finere. Dette her er jo barnehår, så det er jo silkemykt. Jeg har jo ikke hatt så mykt hår på mange år. Så det her kan jo styles og fønes og rettes og alt. Og der kan jo ikke syntetiske hår. Så det er jo ikke oppført seg som mitt hår, liksom. Ja. Og blir ikke sånn, ser ut som en mopp. Nå er det bra syntetisk hår, men noen av dem ser jo ut som en mopp. Så disse her holder seg fint, og jeg er veldig fornøyd. Nå kan jeg være blond en dag, og så er jeg mørk en dag, og så skaper jeg mye forvirring på jobben. Så der har jeg leger som tror at jeg har fargehåret mitt veldig ofte. Og så har vi en lege som kom bort og sa, jeg trodde at søstra di jobbet her i lang tid. Helt til jeg plutselig så det uten hår en dag, da hadde han dratt konklusjonen at ja, det var samme dama. Ja, for du kan gå uten hår også. Ja, jeg gjør det. Jeg går på sommeren, så blir det en del uten, for da hvis det er, nå har vi ikke hatt bortsett med veldig mye varmt vær her i Norge, men hvis det er veldig varmt, så kan det bli litt varmt med de parrykkene. Så da går jeg en del uten, men jeg går mye, nå går jeg mest med hår på jobb. Så hvis det er veldig, jeg er sykepleier, så hvis det stormer litt rundt døra, så blir jeg litt heit i topplokket, da ligger håret mitt i en eller annen hjørne, slengt, så folk blir litt skremt når de ser det ligger en hårtust her eller en hårtust her. Så, ja. Nå vil flere donere håret sitt når de klipper seg. Du kan til og med gi hår til deg selv. Ja, jeg har jo mange som kommer inn til meg som trenger perukk på grunn av kreft. Og der har jeg jo perukker som er lagt av donorhår, så de kan få på dagen. Og mange av de donerer faktisk håret sitt videre. For de har gjerne et langflott hår, så de må klippe av, og så da kan jo vi bruke det.
Vi har jo også noen som faktisk lager perukk av sitt eget hår. Og det er jo helt fantastisk at de får perukk av sitt eget hår. Men det tar noen måneder å lage de, så det går stort sett 3-4 måneder før vi har de. Da gjelder det å tenke hår veldig tidlig og ta kontakt før behandlingen er kommet langt. Jeg kan si at når de begynner på cellegift, så går det jo ofte gjerne 14 dager før de mister håret. Og da er det en del som kommer og fjerner håret sitt før det. Og da har de jo mulighet til å få perukker av forskjellige typer som har liggende her på salongen.